3, 2, 1. This project was really time consuming. Steep skiing in an area without avalanche forecasts is both mentally and physically tough. Nei, det er ikke kaldt. Det er som å ta brødskivene rett ut fra frysene for å spise det. Ja, der, man! Du må ikke la det gå ut over risikoen. Om kameraet er klart eller ikke, gir det ikke være med. Jeg må ikke ta med! Hi-ha! Jævlig rått. Da skal vi åke skidor. Feels like I've been dragging sleds all season, but I guess it paid off. Unge!